var turen over fjellet? Nei, det var veldig fint. Jeg hadde gode ski og var ganske pigg, men på slutten så fikk jeg veldig tøft i armene. Hvordan var skiene? Nei, det var veldig bra. Jeg hadde kjempegod ski, så det fungerte veldig bra. Hvilken del av løpet var mest utfordrende? Nei, jeg synes starten, da var det ganske tungt opp til Skramsesæter og videre oppover der. Det var tunge forhold, litt snø i sporet, så det var veldig tungt første biten. Du hang jo ganske godt med. Hvordan synes du det var å komme på andre plass? Nei, jeg er veldig fornøyd med det. Anders Økland var sterkere enn jeg på slutten i dag, selv om jeg hadde bedre ski enn sånn. Veldig sterk i stakinga, så det var veldig fornøyd. Skal du gå neste år også? Kanskje, vi får se. Vi får håpe du går neste år. Ja, vi satte på det. Tusen takk. Takk.